Hei igjen, folkens. Velkommen til Mini Fiskeflur og Bluesman Caven. I dag så er det Joey Bonamassa og Beth Hart. Han et råskinn på gitaren, og hun en knallstemme. Så det er fin bindemusikk. Ordentlig god stemning. Ok, fluer. Siste helg så var det skabben. Da var det hårvinger, diptera, tovinger, masse rare navn på dem. Det sverma fryktelig mye. Det var dritvanskelig fiske. Min gode, gamle, trofaste diptera svikta fullstendig. Så jeg måtte langt ned i flueesken igjen og finne noen gamle mønster jeg brukte før. Og det, observasjoner ved vannkanten, det var høytstående, spente, daue og noen som lå tungt. Så i dag skal vi binde den høytstående, den som ligger tungt. Spenten kan vi ta en annen gang. Krok, jeg bruker Arex Mini. Satans sterk krok, kan dra valet på dem. Bitt litt tung, men en knallkrok. Hvit CDC. Svart CDC. Svart CDC dubbing. Pearl tinseren, den standarden, som dere har sett 100 ganger snart. Svart nakke, de minste fibra. Sånn som Markusflua, hva han kalt. Hårvingene, de klekker jo ikke i vann. De ligger nedgravd i marka. De ligger der og er sjeldent over 10 mm lange. De lever av planter og nektar. Sånn som de svermer nå i helga, så havner de ut på vannet. Og de parrer da rundt inn i skaven, og så blir action for fisken når dette blåser til vanns. Så det er ikke noe som klekker i vann. Jeg tror det er en 15-16 arter av de typene i Norge. Vi skal ta for oss to av dem. I helga også hadde vi det moro med ordentlig snikfiske igjen. Pil- og buekast. Kan se bildet nede nå. Morten fikk en av godplassene mine. Han tok stappet på standardmæver, som er genialt til å drive med snikfiske. Vi spotta fisk langs land. Ut med den, og jeg stod bak og speida, og blup, den kommer og tar. Det er helt sinnssykt moro. Helt sinnssykt moro. Ok, nok om det. Bare én ting. Jeg har ingen kontrakt med noen butikker, eller avtale med noen butikker i Norge. Jeg jobber direkte for Winston og Bauer i Montana på Stenger og Sneller som ambassadør. Så jeg har ingen tilknytning med utstyr eller noen ting. Jeg er helt frittstående, annet enn Montana, Winston og Bauer, bare så det er sagt. Skal vi dra i gang med flue? To fluer. Vi begynner med den tungtliggende, og så går vi over på den med hackle etterpå. Så ses vi snart. Ja, da er vi i gang. Hårmygg. Vi skal binde denne varianten først. Ligger litt djupere i vannet. Hårmygg. 20 krok. Bruker da Arex Mini. Veldig sterk krok. Kroker sinnssykt godt. Kan du dra valet på. Så vi begynner med denne her som ikke har hackle. Det er faktisk denne som har fisket best om dagen. Til og med spent spinner har fisket bra. Vi finner plassen til den der. Så skal vi finne disse små krokene. Det er jo så smått. Det er så smått, jeg ser ikke hvor jeg satt den en gang. Der. 20 er grensa mi for hvor smått jeg gidder å binde. Skal vi se her. Der. Der sitter den. Sånn. For dere som er litt usikre på å binde småfluer, så kan dere bruke den Semperfly, den nanosilken 18-0. Men jeg kjører på Semperfly, voksa 12-0. Jeg begynner omtrent her, par millimeter fra øyet. Bare gjør noen tørn. Fester den her. Så skal vi ta pearl-ribbinga. Fester inn den her fremme. Strar vi den dit. Og her er det viktig å ikke komme bort i krokspissen. For da ryker den.
så fliser den opp, så blir det veldig stygt. Til dit omtrent. Så tar vi en, to, tre runder. Låser. Sånn. Der har vi enda mange flur igjen. Legger vi den der. Sånn. Ok, så det hvit CDC. Som sagt, denne flua her fisker faktisk bedre enn den med hekkel. De vanlige imitasjonene mine, de virket ikke så veldig, så jeg måtte ordentlig langt ned i boksen i år til mine gamle mygger. Og disse har jo opphav fra bergvisvin. Skal vi se. Der omtrent bytter han. Der. Noen få tørn. Der sitter den fint. Husk på det når du bruker, eller når du binder små fluer. Få tørn. Der. Sånn. Så tar vi en svart. Var den fin? Nei, jeg tar en annen. Det er greit å bruke fjær som ikke er for store. Der har vi en fin. Var en 7-7 våkne opp her. Var en sinna. Det er da underlaten vår. Trenger sikkert ikke svart, men jeg legger en liten en oppå. Sånn. Så drar jeg den litt sånn. Det er helt sykt effektivt disse småtaterne er på rett. Sånn. Binder jeg ned litt. Binder jeg meg tilbake dit. Så svart. Bitt litt svart CDC-dubbing. Skal vi se her. Ikke mye som skal til. Sånn. Der. Så dytter vi den opp dit. Sånn. Liten dert, den legger jeg på bordet der. Sånn. Så. Det er såpass fint følgende den dubbingen at du kan ta et par tørn over dubbingen, men den sitter faktisk ganske godt. Sånn. Jeg har også sittet bindt noen spennspinner i dag, men dem tar vi og lager en video på senere. Sånn. Dette her er smågodt for røtten, altså. Skikkelig fiskeflur. Sånn. Der har vi den første. Sånn. Så skal vi sette en ny krok, så skal det bli den med hekkel. Det er greit å ha begge to, samt spennspinneren. Da setter jeg deg der. Så ser du her i går, så satt jeg bant heggelig. Hårvinge. Jeg skal tøke han så snart, men dette er generelt en veldig god streamer. Pål Anders, en god kompis som jeg bruker denne veldig mye. Så den er gull å ha i boksen. Den kan vi lage en video på siden. Så er det å finne en krok igjen. Der. Det vanskeligste er nesten å få en plass i stikka. Der. Sånn. Skal vi se? Der. Bing. Da tar jeg for moros skyld 18 tråden nå. Kan dere se forskjell på kroppen? Begynner likt. Jeg må låse litt mer, for denne er glatt, ser dere. Han flyr rundt på tråden, ned på kroken. Sånn, der. Låse. Sånn. Så er det frem med ribbingen.
vinden vår rolig bakover. Og her blir kroppen litt grann tynnere. Så jeg tar en æresrunde. Tre runder med denne er omtrent, eller fire runder med denne er omtrent som to runder med 12-0. Dit. En, to, tre. Og så nå som vi skal ta hackle-varianten, så er det viktig å bruke smått hackle. Hackle skal ikke være veldig mye lengre enn krokspissen. Der. Så legger jeg den. Der forsvant den. Der går jeg. Ja. Begynner meg tilbake. Her skal jeg fiste en CDC-en. Her bruker jeg bare én hvit CDC. Skal vi se her. Denne. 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 Se her. Den omtrent. Legger den riktig vei. Sånn. Binder den der. Sitter fast i fingeren. Jeg har vært så mye på skaven og mye bållaging, så litt opprisa på fingeren. Oi! Ser hvordan det kan gå. Det er ingen krise. Vi gjør det bare på nytt. Der. Så da kommer jeg skulle ha filet fingeren først. Der omtrent. Litt lang. Da er det litt grann. Nei, men i all verden. Hadde det ikke vært film nå, folkens, så hadde det banna. Neida, sånn skjer. Jeg tar en annen fjær, for nå er den maltraktert. Prøver igjen. Der. Der. Der er jeg fornøyd. Går det bra? Sånn. Jeg har brukt siste turen å dry dip av disse. Nå bygger jeg opp en base her som jeg skal hackle. Da har vi passe med kropp. 2-3 suringer syns. Og så er det å finne et mini-hackle. Jeg satt lenge og kikket langs vannkanten på skauen her om dagen. Og jeg så vel like andeler av insekter som sto med vingene rett opp. Spent spinnere og vanlige insekter som ligger. Jeg ser den kanskje litt liten. Jeg sjekker sånn, jeg. Ja, den blir grei. Som sagt, spent spinnere. Vingene rett opp. Og så vanlig der de står høyt på vannet. Sånn. Klarer jeg ved det hekle. Dette er så smått. Fester vi den inn der. Sånn. Fram dit. Hekkelklemme. Jeg ser det er en skade i hekle, men kanskje det går bra. En, to, tre, fire runder med det mini-hekle der. Låser. Her må dere andakt og følelse, folkens. Sånn. Ta på at den foran. Der. Støtter fingeren mot stikka. Og saksa ned. Ikke jeg klipper ned for mye fiber her. Der. Ta vippinish uten å binde ned eller surre ned for mange fibre. Sånn. Det ble knall, det.
Jeg var heldig med den. Sånn, oi, der. Soleds. Der har vi knakende gode fluer. Kan også brukes utenom hårvingefluer. Småtteri, imiter alt av smått. Dette er bankersfluer, som er verdt å prøve nå fremover i høst, nå som det begynner, og gradene begynner å gå ned i innsjøvannet i 200-300 meters høyde, så er det på tide å prøve det litt lavt ligger i vannet. Ok, takk for at dere følger mine fiskefluer i Bluesman Caven. Abonner gjerne på kanalen min. Innretter kompis her til deg også, så ses vi igjen plutselig. Takk for meg.